Sakte, men sikkert mot normalen. Godværet har lagt seg over størstedelen av landet, og smittesituasjonen er, tross en rekke lokale utbrudd, såpass god at Espen Akstad tror neste trinn i gjenåpningen av landet kan starte som planlagt i andre halvdel av juni. Sånn som det ser ut nå, så er det ingen grunn til å tro at vi vi får noen forsinkelser i den gjenåpningsplanen, men dette kan jo endre seg. Det er er mange ting som er usikkert, og Derfor så venter man med å vurdere det til man ser effekten av gjenåpningstrinn nummer to. For mange føles det nok nesten normalt nå. Men i neste trinn skal det etter planen åpnes for bl.a. breddeidrett og en rekke kulturarrangementer samt natteliv. Men den indiske deltavarianten kan skygge for solen. Det er jo utfordringene knyttet til muterte virusvarianter som har et større potensial for å spre seg enn de andre variantene, som, som eventuelt kan skape problemer lokalt i hvert fall, og gjør at noen kommuner kan bli hengende etter den nasjonale gjenåpningen. Et hodebry for helsemyndighetene er rapportene, spesielt fra Storbritannia, som kan indikere noe lavere beskyttelse etter én vaksinedose mot den indiske deltavarianten. Det er klart at Der er det en forskjell, men de peker også på at de antar at det kan være bedre beskyttelse enn det de har funnet i denne studien, fordi at andre studier viser bedre beskyttelse for MRNA-vaksinene f.eks. Så her er det usikkerhet knyttet til disse estimatene. Uansett ser det lysere ut nå, ikke minst fordi en av virusets aller største fiender er varmt sommervær og aktiviteter som flyttes utendørs.